Om det er Audun Mysja som spredt videre i andre eksistenser, det kan jo være noe annet. Hvilken form det livet går videre, det kan jo diskutere. Men at det er en essens i oss som på en eller annen måte fortsetter å eksistere, det har jeg mye erfaringsmessig belegg for, ja. Hjertelig velkommen til Wisdom from North, another conversation. Jeg heter Jannike, og jeg befinner meg i Stavanger på en nær døden opplevelsekonferanse, hvor det er fantastiske foredragsholdere, blant annet Audun Mysja, som jeg nettopp har sett holde et foredrag om dødsprosessene i den tibetanske dødeboken. Så er det riktig nå? Det er greit, ja. Ja. Og Audun har mange talenter, en allsidig mann. Han er overlege, spesialist i allmennmedisin, musiker, forfatter. Han har vunnet en pris, Legeforeningens kvalitetspris for sitt arbeid med musikk i medisinen. Han har nylig kommet ut med boken Kunsten å dø, som handler om hvordan å forholde seg til døden selv, og i det hele tatt hvordan forholde seg til andre menneskers død, og hvordan å hjelpe dem i den prosessen. Audun, takk for at du tar deg tid til dette. Jeg vet jo at du er en veldig opptatt mann. Ja, det er sikkert riktig det. Jeg har lyst til å gå rett på sak og snakke om døden, ja, siden det er tema for helgen. Hvorfor har døden vært så viktig for deg og i ditt arbeid? Det var vel særlig fordi at jeg gjennom hele oppveksten hadde en følelse av at jeg kjørte hjemme på jorda, og at jeg kom til å bli blant de unge døde, og så fikk jeg anoreksi og var syk i mange år og fant sitt hjelp, og jeg gikk jo inn mot døden, og jeg hadde en nær døden opplevelse som forandret livet mitt, da, ga meg retning, et kall som lege med et utvidet oppdrag. Og etter det så har jeg jo fra 75 fulgt av dødsprosesser og prøvd å forstå både hva døden er, hva det betyr for oss, og hvordan vi kan gi best mulig hjelp, både fra helsevesenets side og fra sier til dem som selv skal dø, og dem som er pårørende eller står nær, da. Du hadde en nær døden opplevelse, hvor du hadde du møtte et lysvesen. Jeg er litt nysgjerrig på det, for jeg har lest om det i boken din, at du fikk en veldig sterk beskjed om at du hadde en misjon, eller du skulle gjøre et arbeid. Hvordan henger det sammen med at man har en skjebne, eller man har fri vilje? Altså, hadde du noe valg der? Jeg er litt nysgjerrig på det. Det blir jo litt som mange som har hatt nærdøden opplevelse, som opplever det her valget om enten å gå videre eller vende tilbake. Men så er det noe som drar en tilbake. For eksempel en mor som var døende, og datteren var alene og hadde ikke blitt plassert, og hun dro seg tilbake med viljeskrefter i dødens munning for å kunne følge datteren, da. Og det er riktig at det reiser spørsmålet som jeg ofte har tenkt på, det er hvor mye bestemt i livet, for veldig mye av det jeg gjør nå, det så jeg den gangen. Det virket utenfor rekkevidde i det faktiske livet mitt etter nærdøden opplevelsen. Men så har det jo i en senere fase i livet mitt faktisk come to be. Og det er jo spørsmålet, ligger det en mesterplan for livet vårt, rett og slett? Det er mange slike spørsmål. Jeg er jo mer en undrer enn en som liker den bastante svaren, men det er ting jeg ofte tenker på. Og du hadde en visjon da du var yngre om å bli lege, er det riktig? Kan du forklare eller fortelle litt om den prosessen og den visjonen, og hvordan, ja, du fikk jo en del motstand i forhold til den visjonen du hadde. Jo, ikke mer enn å forvente, for den visjonen jeg hadde var ganske stor, og for den tiden så var det noe som ikke fantes, nemlig det med en medisin knyttet mer til det åndelige, til en åndelig bevissthet inn i medisin. Og det er et oppdrag som aldri har forlatt meg. Det har faktisk vært stabilt. Men det er klart det har vært mange utfordringer i det å møte medisin. Men først og fremst har det for meg å være i helsevesenet, det å få lov å jobbe med menneskers virkelige ting. Engasjementer som aldri slutter. Altså det er liv, død, kjærlighet, helse, sykdom, det er jo temaer som aldri forsvinner. Jeg er veldig glad for at jeg har sluppet å jobbe med noe likegyldig.
Jeg ikke så veldig god på small talk, så jeg veldig takknemlig for det at jeg har fått være sammen med mennesker i forhold til det som virkelig betyr noe. Tror du alle har en oppgave i livet, en spesifikk oppgave? Jeg tror at vi er unike, og at vi derigjennom også søker et unikt uttrykk, og vi blir forløst i den grad vi klarer å uttrykke det i verden. Nå er det sånn at noen mennesker er litt mer allmenn i sin legning, den kan brukes til mye, og noen er litt mer spesifikke, for eksempel det som man kaller kunstnernaturen. De er slik at kanskje så må de gjøre det, eller så blir de syke, rett og slett. Og jeg tror det er utrolig viktig for mennesker å finne denne spesifikke oppgaven, det som virkelig ligger i mennesket, finne et eller annet form for uttrykk for det som virkelig betyr noe for oss. Hvordan kan vi egentlig forholde oss til andre menneskers død, hvis du kan fortelle litt om hva som står i denne boken her? Jeg tror at for det første at det er viktig at vi vet en del om hva som skjer, og det forbløffende lite viten om det, for eksempel i medisin til og med. Hva er den faktiske forandringen som skjer når livet går mot slutten, og hvordan kan vi møte dem? Det har jo vært debatter, nå skal en gi da væske eller mat til sykehjemsbeboere, og der finnes ikke noe absolutt svar, for på ett stadium så er det riktig å gi intravenøs og mat, og på et senere stadium er det feil. Men da må du kunne lese de forandringene, og hvilket system som kollapser når vi begynner å nærme oss slutten. Og slik kan vi rett og slett kunne gi skreddersydd veiledning. Det er en drøm jeg har, at vi kan sette inn de rette beskjedene, vi kan gi de rette håndgrepene, vi kan være på den rette måten overfor den enkelte, alt ettersom hvor de er. På noen stadier er det veldig viktig å forklare med ord, på andre stadier så må ordene være veldig enkle og nesten ikke eksisterende, for eksempel. Så det er en viten som jeg kaller kunsten å dø, som jeg er opptatt av å komme ut. Hvorfor tror du vi er så redde for å snakke om døden, og snakker så lite om det? Jeg tror at vi lever i et samfunn der vi i mindre grad enn før aksepterer å være en del av naturens gang, med at det spredt ut spirer, og så er det grønne blad, og så visner dem, og så feller dem. Og folk som levde på gårder og i naturens gang hadde mye mer døden som en naturlig del av livet sitt. De møtte det mye mer enn vi gjør i dag, og vi har for eksempel i medisin fått muligheter, men også et overmot på at vi kan gjøre alt sammen og tekniske ting for å kunne forlenge livet nesten i det uendelige, og det gjør at vi skyver unna oss det faktum at alt som er skapt skal forgå. Du har jo sittet ved mange sykesenger og vært mye sammen med folk som skal dø og vet at de skal dø. Hva er det folk er opptatt av i den fasen? Er det ting de angrer på, som de har gjort eller ikke gjort? Hva er på en måte felles ved det? En ting er at jeg opplever at flere folk enn jeg hadde trodd faktisk er fornøyd med livene sine. At de synes de har hatt bra liv, litt strevsomme. Det er nå en gang sånn at det er ingen som angrer på at de var for mye sammen med barna da de var små. Det er ikke så mange som sier det skulle ha vært mer på kontoret. Så det er jo noen ting som går igjen. Også det at folk ser at de har kanskje tatt for lite vare på øyeblikket, på gleden, på de små gledene. Kanskje ikke de store tingene, at de skulle ha blitt olympisk mester eller skrevet en generasjonsroman. Kanskje mer det å ha levd mer sammen med dem de brydde seg om, tatt mer vare på helsa si, tatt mer vært tro mot seg selv. De virkelig ville, kanskje de har skult til hva naboen eller hva mannen mener, og så ser de på dødsleiet, det her betyr absolutt ingenting. Det ene som betyr noe er hva du som menneske gjør ut av de her unike mulighetene du har til å leve med dine forutsetninger. Men det er vel mange som er redd for å dø for det ukjente, for man vet jo ikke hva som venter en. Nei, det er en frykt som ligger der. Når en ser på eldre, så er mange forsonet med det å skulle ha dø. De er redd for å få plager før de skal dø.
mange har også usikkerhet på hva som venter etterpå her, at pasienter som har fått veldig hjelpbare og åpenhjertige samtaler om det, og at jeg kan komme med en litt sånn enkel framstilling av hvordan jeg ser på det, og det har gitt dem hjelp og støtte til å kunne forsone seg med det som kommer. Når du hadde din nær døden opplevelse, trodde du på et liv etter døden før det? Hadde vel ikke så klare tanker rundt det. Som mange ungdommer så er en filosofisk anlagt og prøver å finne ut av de store spørsmålene, men det var jo nær døden opplevelsen min som ga meg vissheten om at det er en større virkelighet. En visshet som aldri har forlatt meg, har tvilt på det meste i livet etterpå, men aldri på det. Aldri på det at livet går videre etter døden, og at livet på jorda er en liten del av det større bildet vi kaller liv og evighet. Om det er Audun Mysja som spredt videre i andre eksistenser, det kan jo være noe annet. Hvilken form det livet går videre, det kan jo diskutere. Men at det er en essens i oss som på en eller annen måte fortsetter å eksistere, det har mye erfaringsmessig belegg for, ja. Jeg har veldig lyst til å høre om opplevelsen din, for jeg har jo snakket med Jon Skau og PMH Atwater, og Atwater forklarte jo om de forskjellige prosessene og hva som er. Hun har jo intervjuet veldig mange mennesker og har forklart en del prosesser man går gjennom. Noen har opplevelser fra helvete lignende opplevelser, mens noen har guddommelige opplevelser. Hva var din opplevelse? Min opplevelse var vel først og fremst det å gå gjennom bevissthetens lag, den opplevelsen av at kroppen min var i ferd med å dø etter langtids undernæring og etter hvert ikke noe næringsinntak. Men den opplevelsen av at jeg, det kaller jeg, det kunne ikke, det kan ikke dø. Og at den bevisstheten tok meg gjennom mange stadier. Det var et fløyelsmørke, det var å miste alt, det var å gå gjennom livsoversikt, det var å se livet fra et annet perspektiv, det var å havne inn i en bevissthet som var uendelig, som har viten, som har visdom, og alt sammen skjedde på en veldig stillferdig måte. Ikke noe sånn harper og basuner eller helveteslignende, men det var mer sinne møter sinne. At det er noe helt grunnleggende, at det som er mitt sinn, som har vært mitt sinn her på jorda, det er et sinn som ikke har noen grenser, og at alt skjedde i mitt sinn. Så når jeg møtte lysvesenet, kan jeg en dag i dag ikke si, er det projektioner av mitt eget sinn, er det en selvstendig eksistens? Akkurat som du er en selvstendig eksistens, men i det dypere sinnet kan en likevel diskutere den påstanden, i den grad en får kontakt, og i den grad mennesker har et fellesskap, så har vi en forbindelse. Så det indre og det ytre er ikke så absolutt skilt som det av og til virker på oss i vår fysiske eksistens. Så det er noe av det mest overveldende for meg ved den opplevelsen at det finnes en grenseløshet i vår eksistens, og at det finnes en type allvitenhet i oss. Og slik sett er det vi kaller Gud også opphøre å være da en separat eksistens, at her sitter menneske Audun Mysja sitt Gud oppå en sky og enten velsigne eller er der eller ikke er der, for det ut fra min nærdøden opplevelse er det umulig for det vi kaller Gud å ikke være til stede for oss, i oss, med oss, for det er nettopp den større virkeligheten og den varige virkeligheten som alt springer ut av. Er det noe av det du snakket om i foredraget med den felles kilden på en måte? Ja. Det er en kilden som vi ikke kan komme unna, i den grad mennesker kan oppleve den kilden i seg selv og i hverandre, så tenker jeg at det er noe av det viktigste som skal til for at vi skal kunne leve videre som art. For slik jorda utvikler seg med forurensning, overbefolkning og så videre, så vil det kreves av oss at vi ikke fortsetter i det mindsetet med at
du mener noe med, jeg må krige mot det eller prøve å drepe det. Jeg tror vi trenger å få inn den bevisstheten, at det finnes et større sinn som skaper, som vi alle er en del av, og som vi har unike uttrykk for. Og det ga min nærdøden opplevelse med en visshet på. Men forandret det deg samtidig, eller var det bare rett og slett, nå hadde du en kunnskap, du hadde en visshet, altså du visste hva du skulle gjøre, eller var det også at du var forandret? Alle så at det var forandret når jeg kom tilbake, og livet mitt var jo veldig kaotisk før den nærdøden opplevelse, også framkalt av min mangeårige sykdom og tvangshandlinger og den slags da. For eksempel det at jeg i mange år ikke kunne spise sammen med andre, og alltid stjal mat om natta i stedet. Og slike handlinger. Mens etter at jeg hadde hatt den nærdøden opplevelse, så en konkret ting var jo at alle åndelige bøker ble veldig lett forståelige for meg. Det var som å lese Donald-blad, rett og slett de mest kompliserte åndelige tekstene fra de store religionene. Og sånn har det vært siden. Det har aldri vært noe big deal, egentlig. Og så var det også det at jeg hadde en veldig klar kallstanke i meg, at det at jeg fikk muligheten til å leve, og det var en type kontrakt. Og det har holdt. Jeg tenker at hvis det hadde vært en suggesjon, en emosjonell suggesjon som vi sett inn, så var det en kort tid. For eksempel, vi setter oss fore nå, skal vi gjøre det, eller bli et bedre menneske, eller alt det der, og så var det kun kortvarig. Men det har holdt resten av livet, så det som fascinerer meg med nærdøden opplevelsen er varigheten av det som springer ut fra den pulsen. Så det er vel den største forandringen av det, at jeg har hatt en veldig klar bestemmelsestanke, og jeg så meg jo før min nærdøden opplevelse i alle år som en av de unge døde. Alle som fascinerte meg, det var folk som døde unge, for jeg var en del av dem på en måte. Det var så klart for meg. Det var ikke noe vits å planlegge fremover, for jeg kommer uansett ikke til å være der. Men nå har jeg jo begynt å forsone meg med at det blir noe ikke sånn da. Ja. Så, jeg blir glad for. så det var, men veldig min der fornemmelsen av, jeg ble jo før det annonstemplet som en sånn drifter, sånn litt retningsløs søker som ikke hadde hjemme noen sted, og etter det så hadde jeg en retning, og det har jeg hatt siden med livet mitt, uansett om jeg har gjort mange forskjellige ting. Det har alt sammen, grunnen til at det har vært forskjellige ting, har jo vært at den indre visjonen har vært så klar, og den ytre verden har ikke passet helt med det, og så jeg måtte jobbe slik og sånn, for at det indre og det ytre skulle knas sammen. Og da ville ikke det å kunne være allmenn praktiker, eller musiker, eller forfatter, det ville ikke være nok i seg selv. Det må på en måte bygges opp sånn at alt sammen kommer nærmere. Så jeg har hatt den der veldig klare, det er akkurat som noe som i den nær døden opplevelsen ble plantet i meg, og har vært der siden som en sagt, veldig stabil, forbløffende stabil. Så fint. Vi snakket litt om the mind i dag. The conceptual mind. Yeah. Den er jeg veldig interessert i. Hvordan kan vi på en måte, er det et poeng å kue den? Skal vi akseptere den? Hvordan kan vi få det til å roe seg i sinnet, slik at man kan nettopp elske hverandre, elske seg selv, klare å på en måte gi mye mer kjærlighet ut i verden? Fordi at det er jo en stemme som saboterer veldig mye. Ja, jeg tenker det når jeg jobber med mennesker, og jeg har et stort pasientmateriale av mennesker jeg jobber med på kurs og utdanning av enhetsterapi. Og jeg oppfatter nok som det største hindret vi har per i dag i forhold til å virkeliggjøre våre kvaliteter er den bruken av tankelivet som ligger i the conceptual mind, der store deler av tankelivet er tatt over av tanker som ikke kan skape noe konstruktivt i livet. I stedet brukes tankelivet til å holde ved like emosjonelle mønstre som dårlig selvbilde. Så det jeg prøver å utvikle av metoder, jeg tar det jeg kan finne overalt, av metoder som kan virke til å håndtere, løse opp traumer, psykologiske sår, stillende sinne,
Så jeg samler det, det mest dyptgående, enkleste verktøyene jeg kan finne for at den der deadlocken mellom tankesurr og låste emosjonelle mønstre kan gjøres noe med. Jeg treffer mennesker, utrolig ressurssterke, begavet, fantastiske mennesker som låst, for eksempel i et negativt selvbilde. Mm. At det ingenting verdt, verdiløs, verdiløs. Og der tror jeg på verktøy. Mm. Jeg tror at det å kunne sette inn litt hver dag på å gjøre enkle øvelser i forhold til tankestøyen, bare å kunne gjøre sånn babbling bare for å ladde ut noe av det, det er bare ett av 100 eksempler på slike enkle gode verktøy som du kan bruke når du trenger det. Og da vil mennesket bli fristilt. Da tenker jeg det er naturlig for mennesket å leve i essens, å leve i nærvær, å leve i det beste i seg selv. For jeg tror vi alle lengter etter å bruke det beste i oss selv. Mm. Ondskapen i menneskelivet er veldig sjelden. Altså det meste er emosjoner på avveie og grunnleggende mønstre. Folk som blir sjalu, krenka, redde, sinte, og så videre. Og jeg tror det å få gitt mennesker viten og verktøy er en av de største oppgavene i vår tid. Det har jo vært vist at voldsmenn i fengsel, hvis de bare får ordentlig mat og får gjort noe med blodsukkeret sitt, regelmessig i måltider, så synker voldsepisoden dramatisk. Altså jeg skal ikke gjøre forenkle ting eller gjøre det veldig greit, men jeg tror at hvis en kan begynne nå å komme til tidlig barnehager, skoler og gi mennesker overalt gode verktøy som de kan forstå, som er tilpasset den enkelte, så er det noe jeg tror på i forhold til å kunne snu og kunne nullstille conceptual mind, som er en ferdighet. Mm. Som, jeg har jo et liv med mange ansvarsområder og mange oppdrag, og for meg er det en ferdighet som er helt avgjørende. Jeg vil ikke være en dag uten å ha trent opp den ferdigheten til å kunne nullstille the conceptual mind. Ja, du får til det altså? Ja. Og hva slags verktøy bruker du da? Nei, jeg bruker alle verktøyene jeg tar frem på kurs. Det jeg tar frem på kurs og i utdanning av enhetsterapi er verktøy jeg har prøvd ut selv. Det får til å funke på meg selv, vil jeg prøve ut på andre. Og jeg er jo lege og forsker, så jeg prøver jo alltid å jobbe vitenskapelig med ting, jeg vet du. Så folk tror, for jeg gjør mange sånne rare ting, sånn utenom det vanlige, at jeg gjør et eller annet fantasteri, men i virkeligheten er jeg en av de strengeste forskerne som finnes, faktisk. Så bra, kan du gi meg noen tips nå? I forhold til conceptual mind. Ja, bare det der når tankene begynner å koke, det å bare nødløsninger, bare det å begynne å holde med hendene i de håndgrepene her, til det begynner å pulse. Bare holde mellom pannen og bakhodet, og mellom hjernehalvdelen over ørene, og da begynner å bable som sagt, og så jobbe med kjeven, for der setter seg mye stress og spenning. Kan virke latterlig, men faktisk setter du da neurologisk sett en veldig potent sirkulasjon mellom de mest nerverike steder i kroppen og de her delene av hjernen som har å gjøre med motorisk, altså impulser ut til lemmene, og da får du det med en gang det som hoper seg opp til å roe seg. Og de her dunkeøvelsene som jeg har i Finn din indre kraft. I Finn din indre kraft har jeg masse øvelser som går akkurat på stillende conceptual mind. Ja, det er en av dine første bøker. Det er en av den bøken jeg har skrevet de siste årene. Den kom i 2009, og den selger og selger fordi at folk finner noen verktøy. De bruker dem, og det virker. Det er verktøy som, i min erfaring, hvem som helst kan sette inn, og de merker at ting blir i alle fall bedre, uten at de trenger å gå i dyre terapier, men at de kan komme i gang med ting selv, og at de har, som en sa, nå har jeg noe som jeg kan ta tak i når det koker som verst. Mm. For det er lett for oss å være på vårt beste når vi er på vårt beste. Da har vi alle nyttårsforsettene og alt sånn, og nå har jeg gjort det store gjennombrudd. Nå skal aldri det vanskelige komme inn. og den frelsesmytologien er veldig vakker, men i min erfaring med mennesker så er verktøytankegangen mer holdbar over tid enn de gode forsettene. Så det å få inn et mindset i hele befolkningen, at det er ting vi gjør litt daglig.
for å kunne komme oss i balanse. Litt om sorg når man opplever å miste noen som har det vondt eller annen type sorg. Er det viktig å sørge? Og er det viktig å leve gjennom de følelsene? Hvordan kan man forholde seg til sorg? Jeg tror man erkjenner for det første at sorg, følelser, tap rundt dødsfall, det kommer i mange former, og det følger ikke en oppskrift. Jeg husker da farmora mi døde, og jeg ikke gråt, jeg så rundt alle andre gråt, jeg tenkte, oi, mislykka sørger. Men i virkeligheten så var det bare en annen måte, altså det var, mine følelser kom i litt andre former og på andre tidspunkt. Jeg tror det veldig viktig at hvert menneske er det som ens eget mønster, av det mange som har sitt med foreldre som i mange år har vært dementsjuke på sykehjem, kan kanskje føle en lett, ikke bare for egen del, men også for den avdøde sin del, at endelig fikk han eller hun slippe. Likevel vil det være et tap, og der kan mennesker ha mange måter å håndtere det på. Noen vil sitte og gråte, andre vil gå skogsturer. Altså det å finne sin form, rett og slett. Men det som er absolutt, er at der det blir sittende følelser fast i kroppssinn, som en ikke får arbeidet ut på den ene eller andre måten, så vil det over tid skape en organisme som mer og mer går i stå. Fordi at følelser setter seg i kroppen, og det lager små stopp. Og det er ikke mye, men det er liksom som bokserne som får demens eller Parkinson. Du får et slag mot hodet, det går bra. Du får to, det går bra, men så etter hvert. Så plutselig kommer det over en terskel, så går det ikke bra lenger. Og derfor tror jeg det er veldig viktig at vi gir mennesker en mulighet til å få følelsene sine ut på en naturlig måte. Så vil kanskje enkelte menn gå seg en lang skogstur eller noe sånt, og enkelte kvinner vil snakke med veninner, og eller omvendt. Altså det er, i min erfaring er det i alle fall 1000 varianter på en sorgprosess, men at vi er klar over at det alltid vil være der i en eller annen form. Går det an å på en måte få denne kunnskapen uten å, vi har snakket mye om det å dø og nær døden opplevelser, og at det er mange ettervirkninger av det, at folk får en annen, et annet bilde av virkeligheten da. Går det an å få komme dit uten å ha disse opplevelsene? Ja, det er jo et godt poeng for noe. En pussig effekt av denne boka Kunsten og det er at plutselig så møter jeg mye misunnelse. Hvorfor fikk du den der nærdøden opplevelsen og den der kalle og forløsning? Og jeg bare går her, jeg har ikke fått noe kalle, jeg har ikke fått noe forløsning. Jeg vil ha en nærdøden opplevelse jeg også. Så jeg tror hvis jeg hadde satt opp noen kurs i hvordan få nærdøden opplevelser og gitt noen sånne enkle, ja, kanskje jeg skal gjøre det. Litt skummelt. Det er ikke en god idé. Nei, altså, skjønner, og jeg er litt på vakt overfor at den glamoriserer det også. Faktisk så er det mange som har nærdøden opplevelser som ikke forandrer dem, og det er mange som har vonde nærdøden opplevelser, det er mange som har vanskelig med å tilpasse seg etterpå. Jeg har for eksempel Siri Atwaters arbeid, hun har jo holdt foredrag på konferansen. Hun snakker om det at folk får en større IQ og mer abstrakte evner, kan være det riktig. Men jeg merker etter min nærdøden opplevelser at det var vanskelig for meg å fatte hva som var konkret for andre mennesker, for å være konkret, er det mye. Og det var et eksempel på, det har tatt meg mange, mange år å forstå hva konkret var. Rett og slett hva som var konkret. Ja, men det er bare å være jordnær, sier folk. Jeg skjønner ikke det, jeg kan hoppe opp og ned, jeg kan ta oppvasken, jeg kan hogge ved eller alt sånt, men den forståelse av hva som er konkret, det er bare ett av mange eksempler på at det kan være vanskelig å justere seg. Men det er nok riktig at det jeg trodde var en enestående opplevelse om jeg hadde en sånn dirrende hemmelighet, viser seg jo skuffende nok å være nok så mainstream. Altså at mange som har hatt nær døden opplevelser og opplevd der at livet er forandret, at de får en slags kall og en retning. Det er ikke sånn, jeg kan ikke prosentfeste det, men jeg vet i alle fall at det er
Det 20% av dem som har nærdøden opplevelse som opplever at de helt forandret som mennesker etterpå, så det ikke noe særskil. Hvordan det, jeg må bare spørre på sykehus nå, det mer åpenhet rundt dette? Går det an som lege å prate mer om at du, nå opplevde jeg at en pasient fortalte meg at de hadde hatt en opplevelse? Eller det fremdeles det holder jeg for meg selv? Folk opplever fortsatt at det tabuisert og det går i bølger, og nå har det jo vært en bølge igjen hvor en del militante humanetikere går veldig krasst ut med folk som forteller om nærdødende opplevelser eller åndelige opplevelser, og folk opplever at de får psykiatriske diagnoser og til og med drapstrusler. Så det går i bølger, og over tid så det jo sånn nå at helsevesenet åpner seg mer allikevel. Jeg merker det at det bare det at ting jeg drev med som har ikke vært så forskjellig for 20 år siden, som var helt uakseptable, blir det noe bedt om å snakke om i alle mulige fora. Det er mindre svart-hvitt tenkning i de kliniske delene i helsevesenet, for en ser at mennesker opplever mye. Men jeg tror det er viktig at folk går ut og står frem, rett og slett, så det blir normalisert. Det er jo det som skjer i vår tid. Vi får pasientopplevelser, vi får bøker skrevet av folk som har vært gjennom ting. Og jeg tror at slike rapporter er viktige, for de gjør det klart for folk at ja, det her er et normalt fenomen, det er et viktig fenomen, det er ting vi må forholde oss til. Men jeg må jo si det utrolig deres arbeid, for dere som har hatt disse opplevelsene, så det en trøst, et håp, uansett om, jeg vet jo ikke om det sannheten var sannhet, men allikevel et håp om at det finnes et liv etter døden, da, for det kan være en skummel tanke for mange. Det å dø, eller at det finnes en liv etter døden? Det å dø. Ja, altså det, for meg er det i hvert fall en visshet at det finns en overgang til noe annet, og jeg liker den måten tibetanere tenker på som en veldig naturlig syklus, som jeg stod opp i foredraget mitt også, at vi går inn i døden, og så det som er vår dypere bevissthet, den reorienterer seg, den går videre, og det, jeg tror det er mange som kan få hjelp i den tanken med at alt vi har strevet med her, det er ikke bortkastet, det er ikke forgjengelig. Vi har, her har de bygget opp et sted hvor de har satt inn masse arbeidstimer og masse greier for å få det fint, og så vet vi at det er borte om noen år, og de er døde, men bare den tanken at noe blir igjen, noe i oss går videre, noe føres videre, slik at en kan gjøre verden litt bedre. Eller alle verden er litt bedre for alle levende vesener, rett og slett, for alle lengter jo etter noe av det samme, see me, feel me, touch me, heal me, altså det å forløse seg selv, leve fullt ut, oppleve kjærlighet, mening. Og jeg tror at en visshet om at livet går videre i en form, at det er noe vi tar med oss, at heldigvis så det ikke prostataplagene og jalousien vi tar med oss, kanskje. At heldigvis så det kvaliteter essens. Jeg tror jo personlig at det skjer en reorganisering etter døden, for jeg har sett at det mest stabile i mennesket mens livet pågår, de åndelige kvalitetene. Kroppen forandrer seg langsomt, og emosjoner og tanker, de kommer og går. Men det åndelige delen av mennesket ser ut til å være forbløffende stabil. Eneste variasjonsbredden er hvor mye vi bruker og på hvilken måte vi bruker. Og jeg tror at det skjer en reorganisering etter døden med livserfaring til et menneske. At vi da, det dypere sinnet organiserer seg på nytt i en ny form, slik at det som går videre, hvis til og med hvis reinkarnasjon er en realitet, så det ikke Audun Mysja som reinkarneres, men en reorganisert Audun Mysja. Altså de erfaringene som gjort i livet, gjør at det dypere sinnet mitt blir endret. Sånn at hvis jeg går videre i en ny form, altså en fysisk kropp på jorda, hvis det skulle være sånn, så det den nye formen som går videre, og ikke den formen jeg kjenner i dag. Og det synes jeg så fint å tenke på,
at det et mulig da, et design bak det hele. Det en mening bak det hele. Ja, jeg tenker at det ligger en mening. Det lett å se det meningsløse når du ser det myldre av skapninger som virrer rundt og lager trafikkaos i rushtida og alt det der, men samtidig så det et design, det en mening, det noe som gjør at mennesket står opp, tar vare på sine barn, gjør det rent rundt seg, sett krøllspenner i håret på gammel, utslitt, dement kvinne på sykehjem, og at vi gjør det lille ekstra. Mm. Det noe i mennesket som gjør mer enn vi må. Mm. Og det hellig for meg, det berører meg veldig, uansett hva det kan være en... har en person som sitter i kassa på Rema, et sted som bare gir det lille ekstra. Det berører meg veldig. Det er noe i mennesket som jeg tror en del av det her designet som gjør at vi vil det lille ekstra, vi vil fullbyrde og forsvare vår plass som eksistens, rett og slett. Og det synes jeg vakkert. Tusen takk for dette intervjuet, Audun, og lykke til videre med alt du holder på med. Takk selv, det var veldig fint. Ha det godt, du. Håper dette var inspirerende å høre på. Jeg legger stadig ut nye intervjuer, og vi ses. Ha det bra!